Hvis det nekkar som frivilliga vil byta føresku King James ut i sunne bygd eller sunnum økje, så skriva til mun sjurdur.hoygard@hotmail.com. Ja. Du vart ontsjatt fire. Du gjørst det for Jesus. Lukka som jeg gjør i alt for ontje for Jesus. Hvis det ikke der nok, så kan du glemme det. Men hvis det der nok, og du tror på et arbeid her, og du fin vil hjelpe, skriva så. Skriva så. Så er jeg interessert av at du hjelper, og du hjelper mer, men hjelper du ikke mer, så gjør jeg det ønsomadler. Altså, det er veldig gjørst. Jeg finner ikke knappt 20.000 bibler. 90.000 og knappt 800. Og 44.000 Johannes evangelier. Johannes evangeliet og Romerbrevet. Og i en sånn hefte. Som støtt som Bibelen. Attast en velløying til kvært Thomas tryggva for å være frelstur, hva Bibelen sier. Og så er det noe sti her, og så er det en velløyende bøn. En velløyende bøn, folk kan bli frelst ved å lese Guds ord, tryggva. Johannes og alle skriftårene i her som siterer i ur Johannes evangelien og Romerbrevet. Og at det skal i hvert hus i fargen. Og jeg sitter så hvert kveld i 2 timer og patje. Jeg sitter i patje. Det gjør jeg nå. Her. Traktater. Johannes evangelier. Og her. Så stender det her. Og så ferdig det i Eskjer, og der stod det her. Og i de gangene. Og ja, ein maver hever bjør seg til å hjelpe meg. Gjera så ut og ikke. Annars kassar færden ut til 4 stø. Hus Møgnehøyder og Møgnehøyder. Finns ju några kassar parst. Jag körde faktiskt en fotland bil utlejer dig. Men ja, i 2012 tar vi runt allt landet. Vi 2 Nya testamentet och kvar en postkassa. 2 män hjälpte mig. Alltså hjälpte mig alla tiden, men gör det så ut och inte. Och som jag säger, vill du det? Sier Jesus vid det at du skal gjøre det? Og du sier ja. Og du hever dirvet til å overhøver skrive til mun og gjøre det. Så skal du slippe å gjøre det. Men hever du ikke det, ja, så kan du pakke det. Så er ikke bruk for det heller. Ikke bruk for det, og vil ikke sørge det. Hvis du skammast vi å genga vi føreske King James og tøynen økje og køyran i alle postkassar, så har vi ikke bruk for denne hjelp. Og så har vi faktisk, ja, whatever. Det må være mellom til og Jesus, hvert som her men ja. Jeg vet at det finnes føringar som vita til at King James Bibelen den rette Bibelen. Og jeg råkner vi til vårt øyne til innast inni at føreska King James hon lykka som enska.
Jeg kan fortelle deg det til hon. Hon lykka som enska. Det som enska sier, det sier føreska. Jeg har ikke sett meg udømme iver enska King James og rattu på han. Mer domte omgang til hatta. Jeg får bra i hatta løy sinter. Nei. Hon sier bare akkurat det som enska sier. Sjalt om det skulle være okkurst stitchi, okkurst vers, okkurst setningur som jeg omgandi skilti til fullnar akkurat kvæt bor i hæsson. Jeg bara tøyta målslige akkurat lykka. Ja. Det hver er det vita å si at jeg har skilt alt i Bibelene. Men jo, man kan skilja Bibelene alla, kvæt faktuelt stendur her, men kvæt er meinast vi, kvæt er merskir, det det som er. Det det som anden lærer. Nå, som sagt, hever det hoa hjelpa til, og i tøyføren kan det være du kan være en mævur, du kan være et konefak, du kan være et bad. Jeg vil si at du skal være iver 20 år, iver 12 år, er du iver 12 år, og orskar a genga tøyna bygd, så si fra, så skal jeg skal sjálfur koma vi Bibelen til tøyt hus, og i påsen, eller i eskjon. Du skal få sånne påsar som er til tøyt økje, 300, 500, 200, det kan være hva som helst. Men det tredje er at det stål jo på det. Halde det være en spottare som atla bare spela hund og stjæla bibler fra meg og kører der vekk, ja, så fart du ikke. Jeg er ikke til hund, sa vi. Nei. Og jeg føler det i fall klikva. Jeg følte at han den konan av taks som sier til at loven var brøtt. Jeg hørte det, og i mine hjärsta, og den stilla rødden sier meg, hun luger. Og ta i det som kom til stitches, så var ikke ut som hun sier. Loven var ikke brøtt. Og jeg tog seg vi omkring mann, stått at han har tvørst, som fylgjer vel vi politisk, som har vært i lagtingen om ditten datten. Spurte han om loven var brøtt, vi var ikke antisk ned, det var en slett ikke. Det visste han full vel. Jeg har faktisk snakket vi tvær som jeg har sitt jeg tenker. Tar så du bæger til at hun er ikke brøtt. Og så sier en kone at taksa loven er brøtt, til hun vil snuita med. Men ta lover jeg henne slett ikke, even min deia kropp. Jeg sier bare vidt at jeg sender min sekfører etter dem, hvis de setter hardt med de hører dem. Ta jeg bare en halv tøyme, så knekka jeg teg. Jeg knekka ikke. Jeg behøver ikke. Det er ikke at jeg er så stersker, men han som bor i meg, han er sterskere enn han som er i heimen. Vi tar sikkert i heimen. Badmøyne. Kjent du at her? La meg lykke finne det for der. 4 Ja. Jeg lykke finne det, så skal jeg lese det. Det er her, 1. Johannesbrev 4, det visste jeg så. Jeg skulle lykke finne det. Det er 4, som han det. Tid er av gode lutlebød. Og jeg var vunnet i tøymon. Hva er en tøymon? De som ikke er av gode, de som er utenfor. De som er av Satan. Så jeg større er han som er i tikkun, som er ui tikkun, enn han som er i heimenon. Han som er ui mer. Han er større enn han som er ui heimenon. Hvor er i heimenon? Satan. Han som er ui mer. Han er større enn han som er i heimenon. Så kommer det til andliga styrke, så er vi så rævlig nek sterskare. Vi som er av gode, vi er så rævlig nek sterskare. Og sterskare enn falslærerne. Onkel falslærere, han som er void er falslærere, jeg får ikke nevne av navnet nå, tog ikke mer. Tog ikke til, altså, det er ikke nøyut å gjøre til.
Men han säger att han skriver också kjell till mun av färdtelefonen att vårt. Nå, jeg fikk det sånn fra god at det plutselig ikke svære på. Du har haft en kamp ved en av fyren her. Lett det færre. Han var ikke du stender. Og han vet at du heldre han vil en falsklærere. Det har du sagt. Sånn er grint 4-4. Og i kvarjon goderen av sin heime hever blinda hoaner av tøymen som trygg ikke. Goderen av sin heime. Til Satan. Han har blinda hoaner av tøymen som trygg ikke. Og det stender først i hans brev, allur heimeren ligger ut i illa. Ja. Allur heimeren ligger i vansko, kjennøyt. Men han som bor i okkon, han er større enn han som er i heimeren. Halleluja. Så vet er ikke luttler armar to. Luttler spirivippar. Nei. Vi er stersk. Ratteliga stersk. Er du det? Jeg snakker med en mann lærerkvalitet, jeg sier til at sier bare akkurat som det er. Jeg så igjen jeg begynte å lese King James og bære henne og visste at dette var at det innehelt ikke Guds ord, men at det er Guds ord, og jeg leste på tammaten, vi tog sannføringene, tog vitanene, så har jeg det gjørst med negv fastare og sterskare i andanen og hjertanen. Giv meg en botten og en styrke og en rygg som jeg aldri har haft før. Det kan du få oss nu. Hvis du kjever det, så kan du få det da. Vi har lesa King James, ensko og føresko. Og hever du dervi og rygg, så kan du slippe bedre der ut. Men hever du ikke, så slipper du ikke. Gjør så vel. Hva du kan få at fire, la meg si at hva du først at fire. Du skal få øyne eskju av føresko King James-bibelen at fire. Som du kan slippe at øya sjølvor standand ut til den egna. Bøyle. Her som du borst. Som du kanst øya gøymt, så det sånn at du øya nok av Guds åre. Nok av, du er et lager av Guds breie. Ja. Og hvis det ikke er rykdommer for der, at øya til, så er du ånds. Du er et po, andleisur, fullstendig utmøte til å være høyen, vil jeg si. Ånds og alit av Guds år, ångang kærløk av Guds år. Så kan du pakka det, gjør så vel.